Hvordan funker trompet som sånn nachspiel-instrument? Hvis folk drar fram gutter har alltid hatt sånn gitar med sånn der å sjekke triks, nå tar vi. Hvis du drar fram trompeten. Det kommer litt an på settinga. Ja. Og bare for ordens skyld når du da sier drar fram trompeten, så jeg tror ikke du skal si det på en stund, Ingrid. Hold deg unna alt. Hold deg unna alt som har med blåsing å gjøre, det for seg. Du merket det selv at det bare galt av sted, kanskje? Skal vi... Ja, men vi skal ut, da. Hva er det, da? Noe du synes det burde være mer av? Trompet-halvtimen. Nei, jeg er ikke så veldig opptatt av trompet. Det er dere som prater mye om trompet. Vi ønsker ikke å ødelegge ordet trompet fullstendig. Utrolig, da. Må kunne huske at det er mange som ser dette programmet, Ingrid. De må kunne si, snakke om trompet etterpå. Det er ikke sånn at de må si altså, den tingen man blåser i, eller... Jeg har ikke tatt det ordet i min munn.